omgivelsene. Ikke engang et spor. Hei, se der borte. Er det en pølsevogn? Den er fortsatt full av pølser. Se, det er et bilde av Thelma og hunden Pølsa. Thelma må være Pølsas menneske. Det er ett løst mysterium. Men vi må fortsatt stoppe den som rapper de ekte pølsene. Hva om vi bruker disse pølsene som lokkemiddel for å fange tyven? Jeg tror ikke vi kommer til å fange den som står bak dette ved å rope pølser her! Da er det noen som sier pølse her! Her Valpelab! Her Valpelab! Jeg skal tilrane meg alle disse pølsene. Vent, hva betyr tilrane? Det betyr å rappe sånn her. Ups, jeg glemte nesten igjen. Pølsa! Han tror pølsa er en pølse. Tilbake i vogna med deg. Kvakki, sa du nettopp voff? Niks. I så fall. Tudelu! Superkattunger til superkattkoptere. Nei, superkattunge. Du skal ikke redde pølsen jeg rappet. Smak på ketchup, puse. Jeg kan ikke se. Nei! Gjør deg klar, Bitten. Bitten! Hopp, pølsa! Jeg tar deg imot. Tar deg! Sonja, søte nusselige nyrke. Pust ut, Bulle. Og jeg går samme vei tilbake. Hvis du går tilbake og tenker på alle stedene du har vært, er jeg sikker på at du finner pannebåndet ditt. Gå samme vei tilbake. Bulle, du trenger ikke å gå baklengs for å gå samme vei tilbake. Åh, bra. Det kommer til å gjøre det mye lettere. Altså, først drev jeg tøyde ut her borte. Så klødde jeg ryggen mot dette treet. Og så lekte jeg med en sommerfugl som her. Så hvilte jeg meg på denne steinen for å gjøre alle de tingene jeg gjorde meg skikkelig sliten. Pannebåndet mitt! Der er du! Jeg var så urolig for at du aldri ville komme tilbake. Ja! Det spesielle løpspannebåndet ditt er tilbake, Bulle. Takk for at du hjalp meg med å gå samme vei tilbake, Jenny. Bare hyggelig, Bulle. Pussekatt! Superkattungene! Dere kommer akkurat hit nok til vår store finale. Kalla meg bra! Kalla meg ha! Takk for tingene. Nå stikker vi herfra! Tingene våre! De forsvant! Kattebanditt, slapp unna! Se! Der går de! Fort! Vi deler oss besta! Velur, du blir her og vokter vogna. Og dere to følger etter kattebanditt. Mens vi stopper besta Katarina. Superkattunger, jag! Superkattekitt, miau! Pelsball, ja! For jeg står vakt! Men jeg fikk en mjau! Legg tilbake de kortene! Du vil ha tilbake kortene, eh? Så ta alle sammen! De forsvant! Hei! Vi er fanget! Poter ut, klør ut! Besta, denne vei! La oss se om disse tryllegreiene er like bra som barnebarnet mitt sier. Den andre siden av parken. Jenny! Min sko presto! Jeg har et lite triks til deg. Nei! Håndjern! Abrakassen! Nå til store finalen! 1, 2, bitteros! Superkattunger, dere redder dagen! Hipp, hipp, hurra! Takker, takker.